I natt har aksjonister overnattet utenfor hjerne som satt opp på torget I Kristiansand sentrum. De vil stanse byggingen av parkeringshus under torget, men arbeidene har allerede startet. Men det valget om en uke som kommer til å avgjøre om det blir parkeringshus eller ikke. Mette Gundersen, Arbeiderpartiets ordførerkandidat I Kristiansand. Du vil si opp kontraktene med utbyggerne hvis du får makt. Hvordan forsvarer du det? Det forsvarer jeg med at det har vært et stort folkelig engasjement mot dette parkeringshuset under torvet, som blant annet gjør at man må flytte en gammel kirkegård, og mange graver skal graves opp. Vi har hele tiden fra Arbeiderpartiet sin side vært tydelige på at vi ikke ønsker dette gigantiske anlegget. Hvor mange biler det snakk om? 450 parkeringsplasser midt I hjertet av Kristiansand. Harald Furre, Høyres ordførerkandidat I Kristiansand. Hva tenker du om at Arbeiderpartiet vil si opp kontrakter hvis de overtar makten? Vi synes det lite redelig og ryddig. Denne saken har vært behandlet grundig I bystyret I Kristiansand. Også Arbeiderpartiet var for reguleringsplanen når det gjelder parkeringshus på Øvre Torv I 2011. Men imot at hele torvet skal være et parkeringshus. Så de for et halvt et, men imot et helt et. Og vi mener at det har vært en demokratisk og ryddig prosess, og kontrakten inngått, og da vil det være veldig uheldig om bystyret senere I høst sier at denne kontrakten må heves. Du, hvorfor trenger man Furre et parkeringshus I sentrum av Kristiansand? Bystyret I Kristiansand har vedtatt at det skal inn mellom 10 og 15 000 flere mennesker I kvadraturen. Den flotte kvadratkilometeren som ikonet for Kristiansand. Det sammen med ønsket om å vitalisere sentrum når det gjelder handel, gjør at vi ønsker at det skal bli mulig å lettere komme inn I kvadraturen, raskt finne en parkeringsplass, og også skape muligheten for et mer vitalt sentrum. Vi kan fjerne gateparkeringer, og flytte bilene ned I parkeringshuset, og dermed skape et mer livlig og vitalt sentrum enn det vi har I dag. Hvorfor mener du at disse argumentene ikke holder, Gundersen? For det første så holder ikke argumentet med at byen skal vokse, for dette parkeringsplasser som ment til handlende og ikke til boende I Kristiansand. Så det sånn at vi forpliktet til å følge opp Stortingets klimaforlik på lik måte med alle andre byer her I Norge. Og denne bymiljøavtalen som Kristiansand snart skal I gang og forhandle med departementet om, sier noe om hva slags restriktive tiltak kommunen må innføre. Og da rimer det veldig dårlig å åpne opp for at vi skal ta imot enda flere biler, bygge flere parkeringshus I sentrum av Kristiansand. Og så har jeg lyst til å si en ting. Og det at TØI, altså Transportøkonomisk institutt, har gjort beregninger på at Kristiansand den byen I Norge med best parkeringsbelegg. Per I dag. Og det betyr at behovet for dette parkeringshuset ikke til stede. Og de pengene som de millionene av kroner som Kristiansand kommune skal bruke på dette anlegget, mener Arbeiderpartiet kunne bli brukt på helt andre oppgaver som ville komme alle byens innbyggere til gode, og som også ville ha oppgradert kvadraturen på en fantastisk flott måte. Men da må vi utvikle byen opp på grunnen og ikke ned I bakken. Furre, du uenig I det prinsippet om at trafikkøkning I byene bør tas ved kollektivtransport? Nei, det har Høyre også I Kristiansand sluttet seg til, og det ligger til grunn for bymiljøavtalene. La meg først si... Men hvordan rimer dette med 400 nye parkeringsplasser under torget? I Kristiansand så har vi et stort kjøpesenter øst for byen som da Sørlandssenteret. Gjennomsnittsavstanden til Sørlandssenteret mye større enn å komme til kvadraturen. Derfor mener vi at det miljøvennlig å stimulere til handel I kvadraturen. Og så vi overbevist om at morgendagens biler kommer til å ha en helt annen utslippsprofil enn dagens biler. Og som jeg får lov til å si, siden penger ble brakt inn her, det private som skal bygge dette parkeringshuset, de investerer 220 millioner kroner for å skape liv I byen. Kristiansand kommune skal bare betale 18 millioner kroner for to adgangstorv til tårn til dette parkeringshuset. Så det en flott deal for Kristiansand kommune. Gundersen, du bommer på miljøregnestykket, hører du her? Nei, jeg bommer hverken på miljøregnestykket eller på pengeregnestykket, for å si det sånn. For å ta miljøbiten først, så tror jeg nok ikke det noe diskusjon blant forskningsmiljøer at jo mer en legger til rette for bil, jo mer bil kommer. Men det var dette med Sørlandssenteret, at vinninga går opp I spinninga hvis ikke du bygger disse parkeringsplassene I byen?
sentrum. Ja, så handler det om å utvikle og gjøre kvadraturen så attraktiv at beboerne her velger kvadraturen fremfor Sørlandsparken. Nå mener vi i Arbeiderpartiet at vi skal ha en balanse mellom de to handelssentrene, og da passer det dårlig å skulle gå i gang med dette parkeringshuset. Men jeg må ta det med penger. For det er riktig, veldig kort. Ja, det er riktig at det er private som skal bygge, men det er anslått at kommunens eget parkeringsselskap vil tape i denne perioden nærmere 50 millioner kroner i inntekter, og 18 millioner til investeringer er også penger som kunne komme barn, unge, andre til gode, okay. Og ikke bilistene. Mette Gunnarsen, Arbeiderpartiet, Harald Furre, Høyre, dere har en uke igjen på å overbevise velgerne. Lykke til. Takk. Takk skal du ha. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.